Da kan vi ønske hjertelig velkommen til Tønsberg Gressbane og til den 12. serie til den 11. serieomgangen I post Nordligan og hvilken kamp dette skal bli. Her det snakk om et byderby mellom Tønsberg og Horten og sist de to lagene møttes det var I 2012 faktisk. Da vant FK Tønsberg her på gressbanen mens Ørn tok seieren hjemme I Lystlund. Tønsberg har to seier og to uavgjorte og ett tap her på gressbanen I år. Ørn, det gjenstår å se når de skal vinne på bortebane denne sesongen. Og tabellen, den jo ikke særlig lystlig lesing, hverken for Tønsberg eller Horten. Tønsberg på tredje siste plass med sine 11 poeng. Ørn Horten står der med 6 poeng og nest sist. Men for Tønsbergs del så det altså bare 4 poeng opp til denne 7. plassen på tabellen, som vi jo så veldig opptatt av. Vi venter på at lagene skal komme utpå her, og Ørn Horten, de har gjort to forandringer på det laget som tapte 3-0 hjemme for Arendal I den forrige serieomgangen, og det begge to midtstoppere som kommer inn som nye, helt ny en av dem, nemlig Mats Holt, og den andre, det veteranen Arnar Førsund, som sto over forrige serieomgang med gule kort. Marius Berntsen har fått fornyet tillit I mål, selvfølgelig. I bekkerekka, Gustav Kjellberg, Arnar Førsund, Mats Holt og Adnan Hatschik. På midten Thomas Knudsen, Robin Iglikar, Selvi og Tobias Hem. Og på topp, som sist, Joachim Hoff Vårheim og Allen Patos. Det laget til Ørn I dagens kamp. Og ikke mye forandringer på Tønsberg heller, Stian. Det det ikke. Eneste forandringen til FK Tønsberg fra sist kamp borte mot Kvikkhalden, det at Adam Pyttel kommer tilbake etter å ha sont 3 gule kort. Inn kommer han for Jo Amankwa. Kan du ta laget? Nummer 1 I mål, Sondre Midtgarden. Torgeir Fredriksen spiller høyrebekk. Jonas Grieg, Adam Pyttel spiller sentralt bak. Fabian Prøsch, venstrebekk. På vingen Alaji Sanyang. Sentral på midtbanen Jonathan Oliveira Perez og Kristoffer Jepson. Og på høyre Granit Sjala. Framme så det Lasse Brandstahl og Nikolai Andersen som starter denne kampen. På benken så har FK Tønsberg I dag gledelig for mange. Robin Hofer Dahl tilbake og spilleklar. Reservekeeper I dag Jørgen Jonsen, en spennende ung gutt. Andre spillere Mathias Eriksen, Christian Østli, Petter Johansen, Peder Syversen og Thomas Utte Jensen. Det var laget til Tønsberg og der nede nå så står de to lagkapteinene da og skal velge side og det da Førsund for Ørn og så det Jonas Grieg for Tønsberg. Ja, vi har hatt et minuts stillhet ute på banen her nå, og vi hedret og minnet en sentral kar. Da begynner det å nærme seg avspark. Da kampen I dag, den
dømmes av en Vestfold-dommer, og det jo hyggelig. Det Nedim Brobovic som skal dømme denne kampen, som så utrolig viktig for begge lag. Og her, her Stian, her kommer vel kanskje Ørn til å gå ut I 100? Ja, altså Ørn Horten snakket med Kjell André Thus da og vært fornøyd med spillet til Ørn Horten I de siste kampene. De har fått en del spillere tilbake fra skade også, så han var veldig optimistisk før den kampen her. Jan Eddie Hansen, han enda mer optimistisk, det vet jeg. Det her på hjemmebane, her skal vi styre, vi skal kontrollere kampen, og vi skal vinne den kampen her sånn mot Ørn Horten. Ja, ingenting for Tønsberg bedre enn seier her. For dette må Tønsberg helt klart vinne på hjemmebane. Skal det bli noe kontakt med lagene oppover på tabellen. Bærum ligger med 14 poeng på denne 7. plassen før denne serieomgangen. Tønsberg altså på en 12. med 11. Så her det altså 3 poeng opp. Og så vi I gang på gressbanen. Og det som vanlig FK Tønsberg I helrødt, mens Ørn har lagt de brune trøyene hjemme og spiller I helhvitt. Det Ørn som kommer først her ved Vårheim. Spiller han med Tobias Hem. Og 10 Selvi. Ja! Farlig heading allerede I starten her altså. Det var dårlig markering av Tønsberg gutta der. Ja, altså det her, her må FK Tønsberg vokte nå, så det et, så hedde den ballen helt utpresset. God redning av Sondre. Det Jonas Grieg der som bør være litt tøffere. Ikke bra det som skjedde inne I midten der altså. Og nå kommer Ørn med kampens første corner. Og det blir det utspill fra midtgarns 5 meter. Ørn altså med 2 nye midtstoppere, det vil si Førsund ikke ny. Lagkapteinen dirigerer troppene sine på en fin måte, mens Mats Holt han altså kommet inn I midtforsvaret. Ble spilleklar på, ja, jeg tror det var på tirsdag denne uka. Kommer vel fra Sandefjord. Ørn står altså med 2 seire og 7 tap på sine 9 kamper I år. Tønsberg 3 seire, 2 uavgjort og 4 tap. Ligger 5 poeng foran Ørn på tabellen. Men det kan enten bli 8 eller 2 etter dagens kamp. Sjala godt driv framover til Nikolaj Larsen. Og Nikolaj, hva gjør du? Han ser over til Son Yang. Godt forsøk av Nikolaj. Kan jo også være litt mer egoistisk I den situasjonen der. En mot en. Og det var Hadzik som ryddet opp venstrebekken til Ørn Horten. Men det kunne blitt en bra mulighet for Tønsberg det. Og så det Ørn. Ørn har egentlig gjort gode førsteomganger I de siste kampene. De holdt jo, de tok jo faktisk ledelsen I kampen mot Notodden, på Notodden. Og det var ganske jevnt helt til pause. Men det endte altså med 7-3 til hjemmelaget Notodden der oppe. Kanskje det kreftene til Ørngutta som ikke har holdt helt inn I disse kampene. Vi får se utover I denne. Ayota vinner den. Og Son Yang får et frispark. Son Yang som har gjort sine saker bra I noen av kampene I år, og så kommer han nesten forbi. Så har vi litt tekniske problemer med lyden, og det kanskje betyr at ingen hører meg. Jobber med saken.
Vi får bare fortsette å kommentere ja, så godt vi kan. Vi fortsetter å kommentere vi. Så kanskje det kommer plutselig. Ja. Foreløpig altså dårlig med lyd fra Tønsberg gressbane. Kanskje. Men vi kommenterer videre. Hoff Vårheim ligger på topp for, for Ørna altså, sammen med Allen Patros, tos spissene til Ørna. Her kommer Ørn igjen. Og Vårheim som der borte. Og så heddes det helt ufarlig inne i midten. Nærmer seg fem minutter på gressbanen altså, men fortsatt ingen skåringer. Da det ut fra Sondre Midtgarn. Keeperen til FK Tønsberg, som har stått de fem siste kampene. Kommer Ørn, spiller helt tilbake til Førsund der. Som spiller med Mats Holt. De har ikke spilt sammen i det hele tatt, dette midtstoppeparet til Ørn. Vi får se hva det kan komme til å bety. Og der Jonas Grieg først på den ballen. Men det var faktisk avblåsning for offside i den situasjonen. Han plundrer litt med kapteinsbindet. Grieg, ikke så vant til å være kaptein kanskje. Nei, det en stund siden det nå. Var jo kaptein i fjor. Eller nei, unnskyld, for i fjor. Ja, nå da, er Sala der borte. Får han løftet inn, Brandstall opp på hodet på den. Og så Jepson forsøkte å komme på løpet der. Hva gjør San Yang, spiller med Jota og helt tilbake til Grieg. Ali Alachis San Yang. Her det viktig at Alachi tilbake igjen. Han var jo tilbake sist med scoring etter å ha stått over kampen før. Så han han godt at tilbake på gressbanen. Fabian Prøsch som spiller venstrebekk hos Tønsberg. Han har fått fornyet tillit etter at han også var med i førsteelveren mot Kvikk i Halden for en uke siden. Harald Danielsen, han har jo spilt veldig mange kamper for Tønsberg i år, men var ikke med mot Kvikk i Halden. Det vel litt allergi som, som Harald sliter med. Dermed det bare Torgeir Fredriksen som har spilt samtlige kamper for FK Tønsberg i år, både i cupen og i serien. Tønsbergs høyrebekk. Så slås det langt, men der har Pytel full kontroll. Ja, noen flere tilskuere enn vanlig er det på gressbanen i hvert fall. Det et snitt på seriekampene i år, de fem hjemmekampene som spilt. Der ligger snittet på akkurat 400, og det nok litt mer enn 400 mennesker her i dag. Så en dårlig passning utover sidelinjen fra Selvi. Og Adnan Hatchik kaster innpå. Bra på hodet der Fredriksen. Ja, nå må du se hvor målet nå. Ja, forsiktig Adam Pytel. Pytel var ikke helt på høyden der kanskje, men han flyttet seg veldig ut av målet Midtgarn, men heldigvis så Pytel at han hadde gjort det. Da det frispark mot Selvi. Blir rasende på dommer. Han blir sint. Det gjerne Jota som pådrar seg frisparka. Denne gangen var det den andre veien. Her kommer Jepson.
Ja, slår han veldig bra over til Alachi, men rekker du den? Nei, bra skjermet ut der av Hatschik. Ja, Bransdal mener han kanskje skulle hatt et frispark der, men nei, sier kampens dommer. Vi har vært borte med lyd en stund her, men nå skal vi være tilbake på gressbanen altså, hvor det stadig er ganske jevnt mellom Ørn og Tønsberg. Ingen har tatt store initiativ ennå. Her har vi Mats Holt da, som debuterer for Ørn I dag. Hatschik spiller tilbake til Holt. Som slår inn I banen. Hvor både Nikolai og Bransdal hissige. Da det Pytel som spiller med Grieg og Jota. Kommer det en lang ball fra Jota. Retning Sanyang. Og Adnan Hatschik må gi et innkast der. Får vi se da om Tønsberg kan komme seg lenger opp I banen her. Ligger med tre mann bak. Det Pytel da, som måtte zone I forrige kamp. Etter tre gule kort. Ja, en nydelig ball til Sanyang som får et hjørnespark. Ja, kan du ta FK Tønsbergs lag en gang til, ettersom de som følger med ikke har fått med det. Det Sondre Midtkaren I mål, Torgeir Fredriksen Høyrebekk, Jonas Grieg og Adam Pytel sentralt forsvar, Fabian Prøsch Venstrebekk, Granit Sjala Høyre kant, Kristoffer Jepson og Jonathan Ole Veropere sentralt på midten, og Alaji Sanyang på venstre. Nå har vel de byttet plass, så Alaji Sanyang på høyre og Granit på venstre. Lasse Bransdal fremme sammen med Nikolai Andersen. Og Tønsberg har hjørnespark fra høyre. Med venstre beinet. Og der! Kunne nesten gått I goldene. Nei, så Jota litt uheldig og får ikke noe hjørnespark på den. Ja, der sto Nikolai Andersen veldig alene på bakre stolpe. Nå får vi ikke en reprise på den, men... Men det var like før at den hadde gått direkte I mål også. Ja, det... Små marginer, men god inngrepen av keeper. Marius Berntsen. Forsøker Bransdal å få tak I den mot Hatschik, som kaster innpå. Jota spiller med Jebson. Sånn, ja. Kunne slått på første over til Prøsch der, men går via Pytel. Så slår han altså inn I banen, retning... Ja, og det jo den passningen der sånn som faktisk FK Tønsberg slapp inn her mot... var det Moss? Notodden var det vel. Du skal være litt forsiktig med de. Geir Fredriksen på løp, offensiv som vanlig. Og som jeg har skrytt så mye av I år, tatt veldige steg. Har blitt lagets ernæring mester. Han forteller gutta hva de skal få I seg av mat, og hvor viktig det å få I seg drikke, og hva de bør spise før kamp, hvor... Ja. Det så det viktig å ha en sånn spiller I gruppa. Det et godt forbilde også. Nye corner, og det Sjala som skal slå den med sitt venstre ben. Innover skrudd altså. Holdt på å gå rett I nettet I stad. Nå får vi se da, om han gjør det på samme måte. Ja, han gjør det.
godt forsøk på skudd, for å si det på den måten. Vi får jo se en, det ikke så ulik corneren han tok I stad. Ja da, ikke mange centimeterne fra å treffe stolpen. Nærmer oss kvarteret altså på Tønsberg gressbane, står stadig 0-0 I denne 6 poenger, kan vi vel kalle det, fordi Tønsberg med seier her vil ligge 8 poeng foran Ørn og virkelig lukte på 7. Plassen på tabellen. Det litt rart å snakke om 7. Plass hele tiden, men dette skyldes altså at det blir nytt seriesystem neste år for å... Og kommer Nikolai. Ja, det god ball! Godt løp av Sjala der. Og en veldig god passning fra Nikolai Andersen som møter og stikker. Venter perfekt tid og nesten at Sjala kan få kippa den over keeper. Nei, det var altså denne 7. Plassen vi snakker om hele tiden. Vi har ikke snakket så mye om førsteplassen på tabellen, for vinneren går jo direkte opp, men nå har Arendal allerede skaffet seg 26 poeng, så de seiler opp som puljefavoritt, utvilsomt. Men det langt igjen, det langt igjen til slutten av oktober. Ja. Altså I forkant av sesongen så var det klart at det interne målsetningen for FK Tønsberg var å prøve å komme blant de 5 beste I stedet for å snakke om den der 7. Plassen hele tiden. Tenk på at vi kommer blant de 5. Er det farlig her? Farlig! Bra heading av Thomas Knudsen. Jeppson som står og sover. Jeppson skal følge han. Ja, nei, det der kunne fort blitt mål. Den burde faktisk... Gått I mål den der. Hadde all verdens tid på seg nesten Thomas Knudsen der. Og det jo viktig. Altså, Ørn Horten, som du nevnte I sted, Tom, de ledet borte mot Notodden. Skåret 3 mål I første omgang. Det jo et lag som kan prestere. Spørsmålet jo at om de kan gjøre det samme mot FK Tønsberg. Men... Og se Nikolai I... Kamp der med Mats Holt som rydder opp. Ja, der ligger Sjala. Nei. Ikke like god med høyre som med venstre. Nei. Så jeg inne på at det rakna jo helt for Ørn Horten sist borte mot Notodden med 4 mål I fleisen I andre gang, så kanskje det det som litt tanken til han nede I dag. Vær litt tålmodig I første gang, få dem litt slitne, og så kjøre på I andre gang. Det. Mye som kan tyde på det, ja. Det var vel, det sto vel 0-0 I forrige kampen også, til pause for Ørn, som altså har en tendens til å gjøre dårlige annenomganger. Det kan ha noe med grunntrening å gjøre. Se her, ja. 2 Tønsberg-gutter I kamp om ballen der. Det var ikke fullt så bra. Ja, godt gjort av Jeppson. Ja, Sterkt av Jeppson. Slår han rett I beina på Alachi. Ja. Dette for lett. Det var en liten klakk det på hæren til Tobias Hem. Kommer det frispark da? Robin Iglikar skal ta det. Nå må dere være våkne I Tønsberg-forsvaret da. Det har vært en tendens til at man har glemt markeringene der, men den bør vel gå rett ut, ja. Ja. Forholdsvis ufarlig frispark fra Iglikar. Det ut da fra Midtgarn. Nei, det ikke mange å spille til der, altså. Kommer vel Nikolai fra offside, men han fikk aldri ballen.
Ja. Mener Ørnspiller at det ikke frispark, men altså han tar jo beina der også. Ja, dommeren nøyer seg med et lite tilsnakk. Drubovic fra Fevang som dømmer denne kampen I dag. Så det Jota da. Alachi, så kommer Nikolaj Andersen på løp. Det god ball. Her vil jeg ha han, sa Nikolaj, og det fikk han også. Der det corner. Og det blir et hjørnespark her, ja. Han det på for Nikolaj. Nikolaj Andersen, som utrolig hurtig. Hadde sin store kamp mot Oppsal I første runde I køppen. Da kom han inn som innbytter og skåret to mål på slutten av den kampen. Så fikk han jo også kreditert første scoring her hjemme mot Asker sist kamp, så hvor vi mente at det var Jo som skåret, men det visste at han var borte I den ballen der rett før keeper som fomla den inn. Ja, her ja! Nok en god corner. Han sliter litt med de cornerne, Marius Berntsen altså. Kanskje han bør variere litt neste gang, Sjala. For nå det ganske forutsigbart hvor de cornerne kommer. Thomas Knudsen som ikke lyktes der. Hatschik kasser innpå. Ja, presser Tønsberg godt der. Sjala som lå I fin posisjon. Pyter spiller med Brandstall. Brandstall som har gjort fire mål I år og toppskårer sammen med Alachi. Jota spiller med Fredriksen. Fredriksen leper en god ball. Det Brandstall. Nei. Den bør han gjøre mer ut av. Det en fantastisk passning fra Torgeir Fredriksen. Vi kan få se det I reprise her. God ball fra Jota til Torgeir som slår direkte inn til Lasse Brandstall som bør få mer ut av den headingen. Men god sjanse til FK Tønsberg. Så roer Marius Berntsen ned. Jeg vil nok tro at Ørn interessert I tre poeng I denne kampen og ikke kommer til å spille på uavgjort. Nei, de har jo ikke noe valg. De nødt til å begynne å plukke trepoeng hvis de sier at de skal ha noen sjanse til 7. plass. Alachi. Det er god ball. Nei. Nei da, det helt korrekt, helt korrekt. Vente lenge med å vinke der. Jo, men det skal være sånn nå. Det jeg vet. Nye retningslinjer for assistentdommerne at man skal ikke vinke før faktisk den offside plasserte spilleren mottar ballen. Nei, og det jo fordi at han skal ha mulighet til å faktisk kunne stoppe opp og så kan en annen spiller hente den ballen. For eksempel, ja. Ja. Det blitt noen nye endringer I norsk fotball, I hvert fall nedover I divisjonene, så kommer de fra 1. januar, mens de begynt å bli praktisert blant annet I EM I år. Det som litt artig å se, det jo at du nå kan, eller skal slå ballen på egen banehalvdel ved avspark. Hold da, Nikolaj. Han kikket opp for å se om keeper stod langt ute. Der, det en god ball! Nå da! Nei! Og på utsiden! Nei! En kjempesjanse! Og det det her som Nikolaj Andersen. Han bare setter fart fremover, og så han litt heldig å få med seg ballen. Legger en perfekt passning til Gran Sjala, som bør sette den I nærmeste. Dessverre for FK Tønsberg, så skyter han utenfor. Dagens desidert største sjanse altså fra Sjala. Og Nikolaj Andersen viste seg fram der med sin hurtighet og ballkontroll. Og der burde det vært 1-0 til hjemmelaget. De nærmer seg FK Tønsberg nå.
Her da. Her bra. Godt gjort. Fredriksen trakk seg ikke I den. Da det mange I boks. Kommer en pen ball. Åh! Det var Førsund som vant duellen der inne. Han veldig på hugget, Sjala. Sjala som står uten skåringer denne sesongen altså, men han nærmer seg nå. Og så kommer Jota fra venstre med høyrebeinet. Får se hvordan det blir denne gangen da. Blir han lagt på bakre også. Det mye folk innenfor fem meter nå. Ja, en flott fot, men der keeper. Den bør du kunne avskjære, Grieg. Godt gjort. Også på en fin måte. Og Jota får ballen tilbake igjen og inn til Nikolaj Andersen. Blir vel holdt? Ja, det... Oseberget blir, mener I hvert fall at det straffespark. Må vi se da, når Nikolaj kommer her, se på reprisen. Ja, ja, blir holdt. Han jo I armen. Ja, ja, ja. Den bør linjemann få med seg. Det jo det som sørger for at han ikke får den trøkken på headingen. Så FK Tønsberg slutt for en liten straffe. Så det offside igjen altså, der inne. Nei, det var nære på. Nå har Tønsberg hatt et par store muligheter altså. Først Brandstall på hodet, og så denne situasjonen her hvor... Nikolaj Andersen skulle hatt straffespark. Synes nok Tønsberg har tatt over mer og mer nå. Spilt I 26 minutter, og kanskje begynner Ørngutta å bli litt slitne. Lov å håpe, I hvert fall hvis du kommer fra Tønsberg. Det absolutt lov, Tom. Avishala. Godt gjort. Ja, veldig bra. Og der da! Åh, der kommer! Ja. Det viktig at Nikolaj Andersen tar det løpet der på første stolpe, og at vi fyller på med andre inn I boksen. Så det godt gjort av Nikolaj Andersen, og han hedder vel den I ørnen ansiktet. Og igjen det Arna Førsund som rydder opp der inne også. Utvilsomt en viktig spiller for ørn. Arna Førsund også med erfaring fra toppfotballen I Norge. Og der var Pytel oppe. Ja, da skal FK Tønsberg bli litt farlig. Kommer de to mot to her. Men Tønsberg veldig bra tilbake. Sjala løper seg også hjem igjen. Og der kom det. Nei. Han vel på ball. Mener noe jeg? Den synes jeg så litt merkelig ut, spør du meg. Se da. Nei. Det filming også. Det filming. Kan det jo bli farlig nå altså, frispark ved Selvi. Orun Selvi. Se da hvor god han til å sette frisparkene. Nå har han høyre hjørnet sitt I midtgarn. Der ja! Ja, godt forsøk. Veldig godt forsøk, men det ser ut som at Sondre Midtgarn faktisk har kontroll på den. Ja, han står helt på den andre siden I forhold til muren selvfølgelig, så han vet at den kommer I det hjørnet, ja. Og derfor så kan han også ta noen skritt. Han hadde nok tatt den der, hadde den gått innenfor. Om den ikke hadde gått helt opp I vinkeren selvsagt, da skulle han nok hatt problemer. Bra satt opp mur av Midtgarn. Nærmer oss halvtimen på Tønsberg gressbane altså. Fortsatt ingen skåringer. Hjemmelaget har vært nærmest. Og der... Nå da! Fikk ikke slått, og Sjala må passe seg. Du går I offside hele tiden. Ja, Nikolaj Andersen kunne vel slått den tidligere der sånn, for jeg synes det var et bra løp av Sjala. Det tydelig at Sjala har fått instrukser om å være med fremme der sånn. Skjære inn fra kant og komme inn som en spiss nummer to. Eller nummer tre.
Ja, Schalle har blitt bedre og bedre utover I sesongen han. Ingen tvil om det. Og har jo full tillit på venstre sida til Tønsberg. Ja, da han blei vurdert som som spiss han I den kampen her sånn, gjorde sine saker bra mot Asker her sånn, når FK Tønsberg fikk en utvist. Det var det mange som var imponert, så han kan spille flere steder han. Så det Ørn som holder på bort på der da. Kommer innlegget. Ja, midtkaren ute og jeg åt... Og den går bort igjen, Ørn-spiller. Og dommerne, de har ikke blitt helt enige om det corner eller om det utspark. Nei. Dommeren løper som om det fem meter, men linjemannen står jo og sier ingenting, så det... Ser ut som dommeren var helt sikker på at den gikk bort igjen en Ørn-spiller altså. Og så ble også linjedommeren stående der og lurer litt da. Ja, for han var også usikker, så da blir det opp til hoveddommeren og... Da blir det opp til hoveddommeren, og han mente tydelig selv at det ikke var corner, så... Nei. Ja, godt skudd fra Ørn der. Det var Patros det som lå I bak, kom bakfra altså. Og den holder, det bra. Det frispark. Fredriksen holder den inne på banen, og der kommer dagens første gule kort. Det gjør det. Det Til Hoff Vårheim. Ja. Det var dagens første gule. Ikke av det verste slaget, men dog allikevel. Ferdig åtta da, som... Kikker seg litt omkring her. Ingen bevegelse foran der. Han slår litt ut med armene, det kan jeg nesten skjønne. Ja, Nikolaj Andersen prøver å vise fingeren. Som kom der. Nikolaj, ja. Ja, åh, der Bransdal litt uheldig. Fredriksen står høyt I banen. Kan spille med Sanyang etter hvert, kanskje. Ja, den vi har, sier Alachi. Og det blir hjørnespark. Enda en gang hjørnespark til Tønsberg. Ja, Nikolaj Andersen, han prøver å peke hvor han vil ha ballen til Jota, men Jota får det ikke med seg. Men så det jo løpet som utløser passningen. Ja, nå får vi se på Sjala da. Legger han I... Den går inn snart den, altså, det jeg sikker på. Ja, nå han litt flatere. Der han... Jota kan skyte. Nei, jo, han... Ja... Han går på skudd Jota der, ja. Fordi han regnet med at her var det mye hvitt som kunne skjerme for keeper. Men skuddet var ikke bra nok. Ikke noe frispark der, nei. Han ville vel kanskje hatt det, Tobias Hem der borte. Stadig 0-0 altså på gressbanen, hvor... Ørn og Tønsberg møtes. Ja, den kunne blitt farlig. Kunne blitt et farlig skudd. Igjen så får han stå veldig alene og... Og skyte. Ja, så våkner Ørn litt igjen. Det ball? Nei, ja, det Jota, han... Han tar det frisparket. Jota står med to gule kort, så han skal jo passe seg litt I dag. Sånn at han ikke får karantene I neste kampen. Og I neste kamp, da skal Tønsberg til Skien og møte annet lag til Odd på selveste Sankthansdagen. Så her gjelder det å holde seg I orden på Sankthansaften for Tønsberg gutta. Den ja! Men... Blir ikke noe ut av det. Kan Tønsberg vinne ballen, men det gjør de ikke. Ja, kontrollert bra skudd av Mats Holt der. Midtstopperen som var helt fremme altså.
Her har vi Ebson. Kunne slått ballen til Alarji så kom på løp. Spiller med Jota. Og Jota han slår litt ut med armene. Jebson, nå kan du slå Alarji, ja. Det gjør han. Må slås med mer trøkk i. Pass deg nå, Jota. Ikke noe tull. Bruker kroppen sin også, Jota, der. Spiller Jebson sammen med Prøsj der borte. Og Tønsberg bygger opp igjen. Jonas Grieg med Jota, som i høyre bekk I posisjon nå. Alarji, bra til Brandstad, men den ble litt for kort. Kan du nevne at Arendal har befestet sin posisjon på toppen av tabellen med 2-1 seier hjemme mot Odd Grenland 2 I dag? Skal nok bli vanskelig å forhindre at Arendal kanskje et obotslag neste år, men som sagt, det er langt fram. Det langt fram, men de har penger, og de vil nok mest sannsynlig forsterke seg også til sommeren, vil jeg tro. Det kan bli regimeskifte på Sørlandet da, på en måte I hvert fall. Det kan jo føre til I hvert fall at Arendal og Start kommer I Obos-ligan sammen, for Start sliter jo I tippeliga. Det har du rett I. Og de har jo også Jerv som ligger I Obos-ligan. Ja, Sørlandet har... I hvert fall Agder Godt representert. Godt representert og bedre enn Vestfold. Ja. Hvor Sandefjord vel har vunnet I dag. Og det har de. Begynner. Ja, bra gjort av Vårheim. Så blir det ingenting ut av det. Tobias Hem taper den duellen der. Så det ut fra Sondre Midtgarn igjen da. Lenge siden vi har hatt noen store målsjanser på gressbanen her nå. Vi får håpe at det kan komme noe før pause om 8 minutter. Nikolai, han holder ballen inne, nesten. Så bygger Ørn opp igjen da, med Gustav Kjellberg der borte. Her Hadzik. Og Førsund. Ja, blir det corner faktisk ut av den der altså? Ja, det Fabian som litt uheldig. Prøver en klareringsfinte, skal vi kalle det. Den går ikke Patros på, og da får han sparket ballen I Fabian og corner. Og det Tobias Hem da, som løper ut for å ta den corneren. Tobias Hem som skåret to ganger I den berømte kampen på Notodden. Nå slår han hjørnesparket. Godt slått, men der San Yang. Ja. Det godt gjort nå. Løp Sjala, og så har du Nikolai Andersen kanskje på motsatt. Nei. Nei. Upresist. Burde slått motsatt der. San Yang var også på et løp på venstre sida. Fredriksen kaster med Jebson. Søker Jebson og... Få den ballen mellom, eller gjennom, Ørngutten. Det ikke så lett. Her Tobias Hem da. Ja, bra gjort. Men det var ikke fullt så bra. Det godt gjort, Alba. Den ser på, nå kommer Alarji. Nei. Det forventet. Og Førsund, det var for dårlig, altså. Ja, forventet mer av Jota der, sånn, I den situasjonen. Bør vel legge den mellom forsvarsspillerne der. Kunne blitt en kjempesjanse for Tønsberg der. Men Jota skuffet oss der.
vært litt smårusten I dag, Jota. Han har det. Det mulig at han stadig plages av denne kneskaden sin altså. Ja. Får bare ikke håpe han ser dobbelt I dag også. Nei, det var det da. Her, ja bra. Tobias Hem der borte altså. Har Fredriksen på seg, og det jo ikke så lettvint. Og Torge tydelig misfornøyd over seg selv. Slår seg selv I hodet der. Roer Ørn ned altså, 5 minutter før pause. Sa de 0-0. Tønsberg har hatt de største sjansene, men skåringer, det det altså ikke blitt. Ja, det farlig med frispark fra den posisjonen der. Nå det mye holding inne I feltet der, og dommeren ber I hvert fall Pytel og denne ørnspissen. Stopperen. Stopperen, det Førsund kanskje? Det det, ja. Det det, selvfølgelig. Ja. Rutinert Førsund. Der, oi! Kunne vært farlig den. Hadde han stupt mer inn på den, så ja. Kunne den gått I... Blir Arnar Førsund rivet ned der, eller hva som skjer? Litt vanskelig å se, nei. Førsund som var utrolig lovende for ja, 9-10 år siden det vel nå I karrieren hans. Da spilte han nærmest fast på U21-landslaget vårt. Ja, var jo I Vålerenga. Spilte litt høyere kant, husker jeg. Ja. Og var også I Manglerudstad litt senere, der jeg spilte. Han har vært på I Hamkam, hadde han jo flere ja. Kamper også. Stemmer. Så han har klar erfaring fra spill I høyre divisjoner. Men nå han tilbake I moderklubben. Sjala, har ikke sett så mye til Sjala en stund her nå. Det vil vi gjerne. Får spilt ballen ut der, Marius Berntsen. Torgeir Fredriksen forsøker seg. Ja, den ikke ute den heller. Det godt gjort. Sterkt av Fredriksen. Men nå må du... Ja. Så blir han tatt av Selvi der. Ingen tvil om det frisparket. En tøffing. Torgeir Fredriksen som altså den eneste på Tønsberg-laget som har spilt alle kampene I år. Jota kan slå Fredriksen, og det gjør han. Og vi har litt bevegelse foran der da. Det det Jepson og Prøsch som spiller sammen der borte. Det Nikolaj Andersen, du kan forsøke å slå den, eller hedde den til Lasse der, men det går ikke. Det Jepson igjen da. Ja. Bra Brandstad, spiller med Fredriksen, kan slå... Nei, han velger en litt dårlig løsning. Kunne slått San Yang, som rusler på høyre side her og virker rimelig frustrert. Ja, da, det må nok bli et frispark det. På Pytel. To minutter til pause på gressbanen nå, 0-0. Får vi se om Ørn holder bedre annen omgangen I dag enn de har gjort I de to siste kampene. Her kommer Sjala, og må jo få frispark. Ja, det bør nesten være gul kort hvis han skal være konsekvent. Egentlig det, ja. Det han ikke. Jepson spiller med Prøsch der borte. Bak til Pytel. Og så det Jota som har gått litt tilbake. Så kommer en lang ball. Det en god ball. Yang, men den tar nok Mr. Berntsen. Og har full kontroll på den.
Vi inne I siste spilleminuttet her på gressbanen altså. En goal nå for et av lagene. Vil jo vært en utrolig vitamininsprøyting. Nå det muligheter. Fredriksen på høyre her. Han kom på et løp her, og der ber han om ballen, og det får han også. Veldig også første. Bra. Og så det Nei. Ingen røde som kommer der, men Førsund rydder opp igjen. En bevta I hjørnet forsvaret. Ja, men der igjen så kan vi, eller der kan vi I hvert fall til si at løpet til spissene kanskje burde vært litt bedre. Jeg liker at Nikolaj Andersen tar løpene på første stolpe. Det gjorde den ikke den gangen her, og da det enkel jobb for Arne Førsund. Så Latschi da. Dribler og står I. Jepson. Det vel lagt til tydeligvis ett minutt I hvert fall, tror jeg, på den, I denne første omgangen. Det Sjala. Må du spille? Nei, der blåser kampens dommer for første omgang. Det står altså 0-0 mellom FK Tønsberg og Jørn Horten. Og Stian, noen stor omgang har det ikke vært. Nei, det startet veldig lovende. FK Tønsberg hadde 3-4 ganske gode sjanser. Burde vel skåret I hvert fall på en av dem. Jørn Horten har også vært farlig frem på med noen sjanser. Så, så har det blitt litt sånn rotete kamp, stykket opp mye frispark, mye... Ja, mye tull. FK Tønsberg har ikke fått satt spillet sitt. Jeg synes det går veldig tregt. Så jeg håper på forbedringer I andre gang. Det gjør vi. Og vi tilbake på her fra Tønsberg Gressbane da om cirka et kvarter. 0-0 altså.